Etterskuddsannuitet, et eksempel. Anta at du har en pensjon som gjør at du får utbetalt 100 000 i året de 10 neste årene, og at renta er 7% i hele perioden. Hva er pensjonens verdi i dag? Dette spørsmålet her er ekvivalent med følgende situasjon og følgende spørsmål. Dersom vi skal få utbetalt 100 000, 100 000, 100 000 de 10 neste årene, hvor stort innskudd må vi da ha for å kunne få nettopp det, 100 000, 100 000, 100 000? Hvor stor er da K0? Det spørsmålet er ekvivalent med å spørre, hva er personens verdi i dag? Men det har vi jo en formel for, og det er gitt ved denne formelen. Og den sier at K0 er gitt ved dette uttrykket, eller alternativt dette uttrykket. Så det er ett fett hvem vi bruker av disse, så la oss for eksempel bruke det der. Og da får vi i oppgave A at K0 er lik, og så vil jeg alltid skrive opp først formelen med bokstaver, og deretter sette inn tall, som blir 1 pluss 1 minus 1 delt på 1 pluss R i NT delt på R. Så kan tallet komme. Og da ser du at det her er vår K. Det er 100 000 hvert år. Så det er altså disse K'ene her. For de sa vi jo at vi så på et spesialtilfelle at de var lik K, K, K. 100 000, 100 000, 100 000 og de 10 neste årene. Så det er vår K, og vi har altså N lik 10, og vi har altså at renta er lik 0,07. Og da kan vi sette inn 100 000 gange, og så er det 1 minus 1 delt på 1 pluss 0,07 opphøyd i tiende, delt på 0,07. Nok. Så setter vi det her inn i en kalkulator, og da får vi 702.358 kroner. To strek foran og to strek bak. Altså, det vi nå har funnet ut, at for at vi skulle kunne ta ut 100.000, 100.000, 100.000 de 10 neste årene, så må innskuddet være 702.358. Så kan vi spørre spørsmålet, tolk svaret i økonomisk sammenheng. Og da vil jeg skrive det på følgende halvmatematiske måte først. Altså 702.358 kroner. Det er verdien i dag. Altså i dag. Altså nåverdi. Det er ekvivalent med 100 000 nok hvert år i 10 år. Hvert år i 10 år fremover. Og dette er ekvivalenspil. Det betyr at økonomisk sett så er 702.358 kroner i dag. De har økonomisk sett forutsatt at renta er 7% i hele perioden. Så er det økonomisk sett helt ekvivalent med, og like stor økonomisk verdi, som å få utbetalt 100 000 kroner hvert år i 10 år fremover.